Leksjon 1, kinobesøk. Vet du hvilken kino det er? Ja, det er den i sentrum, i nærheten av det største shoppingområdet. Stor. Jeg elsker den kinoen, det har en så koselig atmosfære. Absolutt. I tillegg viser de alltid de nyeste filmene. Jeg er spent på å se hva som spilles denne helgen. Har du sjekket timeplanen ennå? Ikke ennå, men jeg planlegger å slå det opp snart. La oss bestemme oss for en film og gå sammen. Det høres perfekt ut. Jeg gleder meg til en morsom filmkveld. Leksjon 2, eventyrlige reiser. Det høres utrolig ut. Hva fikk deg til å reise alene? Jeg ønsket å oppleve friheten til å utforske i mitt eget tempo. Det er en fantastisk grunn. Reise alene kan være så berikende. Ja, det gir mulighet for selvoppdagelse og personlig vekst. Jeg beundrer eventyrlysten din. Det krever mot å reise alene. Takk. Jeg tror det kan føre til uforglemmelige opplevelser. Jeg vil gjerne høre om eventyrene dine når du kommer tilbake. Absolutt. Jeg vil dele alle mine historier og tips. Gleder meg til å høre dem. Reisen din vil inspirere andre. Leksjon 3, shoppingtur. Hva med klesbutikken i nærheten av kjøpesenteret? Perfekt. Jeg trenger en ny kjole til festen neste uke. Den butikken har vanligvis et fint utvalg av stiler. Ja, jeg elsker variasjonen deres. Det er alltid gøy å surfe. La oss sjekke om de har noe salg på gang. God idé. Jeg vil gjerne finne en avtale på en ny kjole. Jeg kjører oss dit etter lunsj. Kjempebra. Jeg gleder meg til å finne det perfekte antrekket. Det blir en morsom shoppingtur. Leksjon 4, avslappende øyeblikk. Det er så sant. Det er mitt lille øyeblikk av avslapping før kaoset starter. Jeg skjønner helt. Det er viktig å ta seg tid til seg selv. Ja, det hjelper meg å lade opp og forberede meg på dagen som kommer. Absolutt. Selv noen få stille øyeblikk kan utgjøre en stor forskjell. Jeg setter pris på de fredelige tidene, spesielt i en travel verden. Jeg er enig. Det er viktig å prioritere egenomsorg. La oss sørge for å sette av tid til avslapping sammen. Definitivt. Litt nedetid er nødvendig for balanse. Her er for å finne flere øyeblikk av fred i livene våre. Leksjon 5, værbevissthet. Det er uheldig. Du burde ha sjekket prognosen før du dro ut. Jeg vet. Jeg hadde ikke forventet at regnet skulle komme så plutselig. Været kan være uforutsigbart, spesielt denne tiden av året. Absolutt. Jeg burde vært mer forberedt på endringene. Det er alltid en god idé å sjekke værappen regelmessig. Ja, jeg skal definitivt gjøre det til en vane å holde meg oppdatert. På den måten kan du planlegge utfluktene dine uten overraskelser. Nøyaktig. Jeg hater å bli fanget i regnet uten paraply.
La oss holde øye med prognosen for vårt neste eventyr. Leksjon 6. Betalingsalternativer. Hva med å forlenge betalingsperioden for prosjektet vårt? Det burde fungere, men hva med interessen? Vi må vurdere hvordan det vil påvirke det totale budsjettet vårt. Ja, det kan være nyttig å forlenge betalingene, men det kan koste mer i det lange løp. Nøyaktig. Vi bør knuse tallene før vi tar en beslutning. Jeg er enig. Det er viktig å veie fordeler og ulemper nøye. La oss rådføre oss med vår finansielle rådgiver for mer innsikt. Det høres ut som et smart trekk. De kan hjelpe oss med å finne det beste alternativet. Jeg vil sørge for at vi tar et økonomisk forsvarlig valg. Leksjon 7. Historisk kontekst. Før Alaska ble en stat, var Texas den største amerikanske staten. Det er interessant. Jeg visste ikke at Texas hadde den titlen så lenge. Ja, det var ganske viktig for å forme landets geografi. Jeg lurer på hvordan tillegget av Alaska endret ting. Det endret definitivt dynamikken, noe som gjør Alaska til den største staten nå. Det er fascinerende hvordan historien spiller en rolle i våre nåværende grenser. Absolutt. Hver stat har sin egen unike historie å fortelle. Jeg vil gjerne lære mer om historien til disse statene. La oss planlegge en forskningssesjon om amerikansk geografi og historie. Leksjon 8. Antikvitetshopping. For en vakker antikvitetsbutikk. Jeg elsker å søke etter unike samleobjekter. Jeg også. Det er noe spesielt med å finne gjenstander med historie. Nøyaktig. Hvert stykke har en historie å fortelle, og det er fascinerende. Jeg liker spenningen ved å oppdage skjulte skatter på steder som dette. Ja. Det er som en skattejakt hver gang du er på besøk. Jeg kunne bruke timer på å utforske alle de forskjellige elementene. Samme her. La oss se hvilke unike funn vi kan avdekke i dag. Jeg kan ikke vente. Hvem vet hva vi kan finne sammen? La oss sørge for å ta oss god tid og nyte opplevelsen. Leksjon 9. Sitteordninger. For vår piknik kan vi legge noen tepper og puter på gresset. Det høres perfekt ut. Det vil gjøre det behagelig for alle. Ja, jeg vil at alle skal slappe av og nyte dagen. Det er en fin måte å skape en koselig atmosfære utendørs. Nøyaktig. I tillegg gjør det morsommere å dele mat og spill. Jeg elsker ideen om et avslappet oppsett der vi alle kan samles. La oss også velge et fint sted under et tre for litt skygge. Godt tenkt. Det vil holde oss kule mens vi har det gøy. Jeg gleder meg til pikniken vår. Leksjon 10. Utforsk byen. Det er en fin måte å utforske byen på. Har du brukt offentlig transport i denne byen før? Ja, det har jeg. Det er praktisk og ofte den beste måten å komme seg rundt på. Jeg er enig. I tillegg kan du se mer av den lokale kulturen på den måten. Nøyaktig. Å kjøre buss eller T-bane gir deg et annet perspektiv.
Jeg gleder meg til å prøve den under turen vår. La oss få et kollektivkart for å hjelpe oss med å navigere enkelt. Ja. Det vil gjøre eventyrene våre jevnere og morsommere. Jeg gleder meg til å oppdage alt denne byen har å tilby. Leksjon 11. Steroidbruk i sport. For å oppnå dette utseendet bruker noen medisiner som kalles steroider. Ja, som gjør det mulig å få store mengder muskler raskt. Det handler om hvor utbredt denne praksisen kan være i idrett. Absolutt. Det utgjør alvorlige helserisikoer og etiske spørsmål. Jeg tror det undergraver ånden av rettferdig konkurranse. Jeg er enig. Autentiske prestasjoner bør feires uten snarveier. Utdannelse om farene ved steroider er avgjørende for idrettsutøvere. Definitivt. Det er avgjørende å fremme sunne treningsmetoder i stedet. La oss gå inn for bevissthet og støtte renne sportsinitiativer. Leksjon 12. New Zealand-byer. Det er 3 store byer i New Zealand. Ja, Auckland er den største byen med mer mangfold og aktiviteter. Nøyaktig. Det er et levende sted med en blanding av kulturer. Jeg har hørt at Wellington og Christchurch også er ganske unike. Ja. Wellington er kjent for sin kunstscene, mens Christchurch har vakre hager. Hver by har sin egen sjarm og karakter, noe som gjør dem verdt et besøk. Jeg vil gjerne utforske alle 3 og se hva de tilbyr. Samme her. La oss planlegge en tur til New Zealand snart. Det ville vært et eventyr å huske. Leksjon 13. Økonomiske bekymringer. Eksperter sier at dette er den verste nedgangen siden 1929. Ja, denne kollapsen vil etter mitt syn føre til alvorlige økonomiske utfordringer. Jeg er enig. Det er avgjørende for oss å forstå implikasjonene. Absolutt. Mange mennesker er berørt av disse økonomiske nedgangene. Jeg lurer på hvor lang tid det vil ta før økonomien kommer seg. Det er et komplekst spørsmål, men det vil kreve strategisk planlegging. Vi må støtte lokale bedrifter for å hjelpe dem å komme tilbake. Ja. Samfunnsstøtte kan utgjøre en betydelig forskjell. La oss holde oss oppdatert om gjenopprettingsarbeidet og bidra der vi kan. Leksjon 14. Edisons oppfinnelser. En annen oppfinnelse av Edison brukes ikke lenger i dag. Virkelig? Den oppfinnelsen ble kalt fonografen, ikke sant? Ja, det var ganske revolusjonerende på den tiden for å ta opp lyd. Det er fascinerende hvordan teknologien utvikler seg over tid. Absolutt. Det som en gang var banebrytende kan bli foreldet. Jeg lurer på hva den neste store oppfinnelsen blir i lydverdenen. Det er spennende å tenke på mulighetene som ligger foran oss. Ja. Innovasjon fortsetter å forme våre hverdagsopplevelser. La oss holde øye med nye teknologier innen lyd. Leksjon 15. En vakker regnbue. Se på den vakre lyse regnbuen over himmelen. Det er fantastisk. Jeg kan se alle fargene,
fiolett, blått, grønt, gult, oransje og rødt. Regnbuer gir alltid slik glede, tror du ikke? Absolutt. De minner oss om skjønnheten som kan følge en storm. Ja, det er som naturens måte å vise oss håp og positivitet. Jeg elsker hvordan hver farge blander seg inn i den neste så sømløst. Det er virkelig et kunstverk. Vi bør ta et bilde for å fange dette øyeblikket. Flott idé. La oss huske på dette vakre synet. Jeg gleder meg til å dele dette med venner og familie. Leksjon 16. Ekspandere vestover. Både Canada og USA ekspanderte raskt vestover mot nye territorier. Ja, den utvidelsen formet Nord-Amerikas historie betydelig. Det er fascinerende å tenke på utfordringene og mulighetene de sto overfor. Absolutt. Reisen var fylt med både spenning og motgang. Jeg beundrer pionerene som våget seg ut i det ukjente. Jeg også. Deres mot banet vei for fremtidige generasjoner. La oss lære mer om denne perioden i historien. Det er så spennende. Flott idé. Å forstå fortiden vår hjelper oss å sette pris på nåtiden. Jeg er spent på å dykke ned i historiene til de tidlige oppdagelsesreisene. Leksjon 17. Solcellepanelhensyn. Ja, jeg har vurdert å installere solcellepaneler på taket mitt. Det høres ut som en smart investering. De kan spare deg for penger i det lange løp. Nøyaktig. Dessuten er det en fin måte å redusere karbonavtrykket mitt på. Det beundrer jeg. Bærekraftig energi er så viktig for miljøet. Høyre. Jeg ønsker å gjøre mitt for å bekjempe klimaendringene. Har du sett på noen spesifikke merker eller modeller ennå? Ikke ennå, men jeg planlegger å undersøke de beste tilgjengelige alternativene. Det er en god tilnærming. Jeg hjelper deg gjerne med forskningen. Det setter jeg pris på. La oss finne de mest effektive og pålitelige panelene sammen. Leksjon 18. The Mighty River. Den 4. lengste elven i verden har en spesiell plass i amerikansk historie. Ja, det spilte en avgjørende rolle i utviklingen av mange byer. Jeg synes det er fascinerende hvordan elver former økonomier og kulturer. Absolutt. De gir ressurser og transportveier. Det er utrolig hvor mye livet avhenger av disse vannveiene. Jeg er enig. Elver er viktige økosystemer som støtter ulike dyreliv. Vi bør utforske mer om denne elvens innvirkning på historien. Ja. Å forstå dens betydning kan gi oss innsikt i vår fortid. La oss planlegge et besøk til noen historiske steder langs elven. Leksjon 19. E-handel forklart. E-handel er mer enn bare å kjøpe og selge produkter eller tjenester på nett. Ja, det omfatter hele online-prosessen med shopping og transaksjoner. Nøyaktig. Det inkluderer alt fra markedsføring til kundeservice. Jeg elsker hvordan teknologien har forandret måten vi handler på. Jeg også. Det gjør shopping så praktisk og tilgjengelig.
Og det åpner opp en global markedsplass for bedrifter. Ja. Små bedrifter kan nå kunder over hele verden nå. Det er spennende å se hvordan e-handelen fortsetter å utvikle seg. La oss holde øye med nye trender i netthandelsverden. Leksjon 20. Bestilling på forhånd. Når det gjelder budsjettutvalget vårt, er det viktig å bestille på forhånd. Ja, på den måten kan vi få de beste prisene og alternativene som er tilgjengelige. Nøyaktig. Bestillinger i siste liten kan ofte føre til høyere priser. Jeg er enig. Planlegging fremover hjelper oss å holde oss innenfor budsjettet. I tillegg gir oss mer tid til å undersøke og finne gode tilbud. Ja. Jeg elsker spenningen ved å finne et kupp mens jeg planlegger. La oss sette en tidslinje for å gjøre våre reservasjoner. Det høres smart ut. Vi bør sikte på å fullføre alt snart. Jeg er spent på turen vår. La oss gjøre det minneverdig. Leksjon 21. Gitarspilling. Jeg har spilt gitar i omtrent 5 år nå. Det er fantastisk. Det må være så givende å lage musikk. Det er det virkelig. Jeg elsker hvor uttrykksfullt å spille et instrument kan være. Jeg kan tenke meg. Spiller du mest for moro skyld eller opptrer? Litt av begge deler. Jeg liker å spille for venner og familie. Det høres fantastisk ut. Det er en fin måte å dele lidenskapen din på. Ja. Jeg liker også å skrive mine egne sanger noen ganger. Det er imponerende. Jeg vil gjerne høre litt av den originale musikken din. Jeg deler den gjerne. La oss ha en jam-session snart. Leksjon 22. Anbefalinger for sikkerhetskameraer. Jeg kan tenke meg å gjøre det samme. Noen anbefalinger om merker for sikkerhetskameraer? Ja, jeg har hørt gode ting om noen for merker som er ganske pålitelige. Det er flott. Jeg vil ha noe som er enkelt å installere og bruke. Absolutt. Brukervennlige funksjoner er avgjørende for hjemmesikkerhet. Foretrekker du kabellede eller trådløse alternativer? Jeg tror trådløse kameraer er mer praktiske for installasjon. Jeg er enig. I tillegg kan de enkelt plasseres på forskjellige steder. La oss undersøke de beste modellene sammen for å sammenligne funksjoner. Høres ut som en plan. Jeg ønsker å ta en informert beslutning. Leksjon 23. Opptatt timeplan. Jeg har jobb om morgenen og legetime på ettermiddagen. Det høres ut som en travel dag i vente. Hva synes du om det? Jeg er litt nervøs for å få plass til alt, men jeg skal klare det. Ja, å planlegge tiden din kan bidra til å redusere stresset. Jeg er enig. Jeg skal lage en sjekkliste for å holde alt organisert. Det er en smart tilnærming. Det hjelper meg alltid med å holde meg på sporet. Jeg vil bare være sikker på at jeg ikke glemmer noe viktig. Du vil ikke? Bare ta det skritt om gangen. Takk for oppmuntringen. Jeg setter pris på det. Leksjon 24. Populære musikktrender. Er det noen populære sanger vi bør vite om?
Ja. Sangene som for tiden er mest populære, kalles ofte topp 40. Det er interessant. Jeg elsker å følge med på de siste hitene. Jeg også. Det er morsomt å se hvilke artister som er på trend. Jeg synes vi bør lage en spilleliste med topplåtene. Flott idé. Det vil være perfekt for vår neste biltur. Ja. Musikk gjør alltid reisen morsommere. La oss inkludere en blanding av sjangere for å holde den frisk. Jeg gleder meg til å oppdage nye favoritter sammen. Leksjon 25. Spenning ved fossen. Hørte du om de utrolige forestillingene ved fossen? Ja, jeg så en video av folk som falt i tønner over kanten. Det så spennende ut. Jeg kan ikke tro hvor modige de er. Det må mye mot til å gjøre det. Definitivt. Og noen går til og med på stramme ledninger over fossen, noe som virker enda farligere. Det er sant. Høyden og det brusende vannet gjør det til en spektakulær, men risikabel bragd. Jeg lurer på hvordan de trener på slike stunts uten å bli skadet. Det må kreve mye opplæring og sikkerhetstiltak for å sikre deres sikkerhet mens de utfører. Jeg er enig. Adrenalinrushet må imidlertid være spennende. Se for deg utsikten der oppe, det må være fantastisk. Leksjon 26. Utvide horisonter. Både Canada og USA ekspanderte raskt mot vest. Ja, den utvidelsen formet Nord-Amerikas historie betydelig. Det er fascinerende å tenke på utfordringene og mulighetene de sto overfor. Absolutt. Reisen var fylt med både spenning og motgang. Jeg beundrer pionerene som våget seg ut i det ukjente. Jeg også. Deres mot banet vei for fremtidige generasjoner. La oss lære mer om denne perioden i historien, det er så spennende. Flott idé. Å forstå fortiden vår hjelper oss å sette pris på nåtiden. Jeg er spent på å dykke ned i historiene til de tidlige oppdagelsesreisene. Leksjon 27. Lønnsforventninger. Sikker? Hvilke lønnsforventninger har du til denne stillingen? Jeg ser etter en konkurransedyktig lønn som reflekterer min erfaring og ferdigheter. Det gir mening. Det er viktig å bli verdsatt for dine bidrag. Absolutt. Jeg tror på å bli rimelig kompensert for arbeidet mitt. Har du forsket på industristandarder? Ja, det har jeg. Jeg har sett på flere lønnsundersøkelser og rapporter. Det er smart. Det er alltid greit å være informert før forhandlinger. Jeg er enig. Det gir deg et solid grunnlag for diskusjoner. La oss sørge for å kommunisere forventningene våre tidlig. Leksjon 28. Råd tripplans. Det er spennende. Hva med en biltur for å utforske naturen? Det høres ut som en fantastisk idé. Jeg elsker den åpne veien. Jeg også. Det er noe befriende med å reise med bil. Nøyaktig. Vi kan stoppe og utforske interessante steder underveis. Ja,
Det gjør reisen like hyggelig som destinasjon. La oss planlegge ruten vår og liste opp noen steder du må se. Flott idé. Jeg ønsker å få mest mulig ut av eventyret vårt. Jeg også. Jeg gleder meg til å oppleve det vakre landskapet. La oss velge en helg snart for å få det til. Leksjon 29, prisdetaljer. Kostnaden er omtrent $20 per person. Er det et bestemt sted jeg kan kjøpe billetter? Ja, du kan kjøpe dem online eller på spillestedet. Det er praktisk. Jeg foretrekker å kjøpe billetter på forhånd. God idé. Det sparer tid og sikrer at du får en plass. Nøyaktig. Jeg vil ikke gå glipp av denne opplevelsen. La oss sjekke nettstedet for spesialtilbud eller rabatter. Ja. Det ville vært fantastisk om vi kunne spare litt penger. Jeg er spent på denne begivenheten. Det høres ut som en flott tid. Leksjon 30, innredning av stuen. Skal vi pusse opp stuen? Ja, det høres ut som et morsomt prosjekt. Hvilken stil har du i tankene? Jeg tenkte på en koselig, vintage-look med varme farger. Det ville vært sjarmerende. Det vil skape en innbydende atmosfære. Nøyaktig. Vi kunne bruke noen antikke møbler og dempet belysning. Jeg elsker den ideen. Det vil gi karakter og varme til rommet. La oss starte med å bla gjennom noen boliginnredningsbutikker for inspirasjon. Flott plan. Jeg gleder meg til å se hva vi finner. Dette vil være en morsom måte å friske opp boarealet vårt på. Leksjon 31, ferske ingredienser. Du trenger frisk frukt og grønnsaker til smoothiene mine. Absolutt. Jeg elsker å bruke ferske ingredienser i drinkene mine. De utgjør en så stor forskjell i smak og ernæring. Ja. Dessuten er det en fin måte å starte dagen sunt på. La oss lage en liste over fruktene og grønnsakene vi trenger. God idé. Jeg vil prøve noen nye smoothie-oppskrifter. Samme her. Variasjon holder ting interessant. La oss gå på markedet denne helgen for å fylle opp. Jeg gleder meg til å blande noen deilige smoothies. Leksjon 32, turplaner. Hva med å gå en tur i parken? Det høres gøy ut. Når skal vi møtes? Hva med 9:00? Det blir fint å begynne tidlig. Perfekt. Vi kan nyte den kjølige morgenluften. Ja. I tillegg vil stiene være mindre overfylte på den tiden. Jeg elsker å gå tur når det er fredelig og rolig. La oss pakke litt snacks og vann til turen. Avtalt. Å ha forfriskninger vil holde oss energiske. Jeg gleder meg til å utforske stiene og nyte naturen. Leksjon 33, hockey for kvinner. De siste årene har kvinner og jenter spilt hockey mye oftere enn tidligere. Ja, det er fantastisk å se flere muligheter for kvinnelige idrettsutøvere. Ikke bare liker mange jenter sporten, men de utmerker seg også.
Absolutt. Det er flott å se prestasjonene deres på isen. Jeg tror økt synlighet oppmuntrer flere til å bli med. Definitivt. Forbilder innen sport inspirerer neste generasjon. La oss støtte lokale kvinnelag og delta på noen kamper. Det høres ut som en god idé. Jeg vil gjerne heie dem frem. Sammen kan vi feire deres harde arbeid og engasjement. Leksjon 34. Kunstneriske bestrebelser. Jeg la fargestiften i hånden hennes, men hun hadde problemer med å holde den. Det høres ut som et søtt øyeblikk. Lyktes hun til slutt? Ja, etter litt trening fikk hun fargestiften i grepet. Det er fantastisk. Det er utrolig å se barn lære å vokse. Nøyaktig. Hver liten seier er et stort skritt for dem. Jeg elsker å se selvtilliten deres bygges mens de skaper. Det er en glede å oppmuntre kreativiteten deres. Absolutt. Jeg burde være med og tegne med henne neste gang. Det ville vært flott. Det er en morsom måte å knytte bånd og uttrykke oss på. Leksjon 35. Ancient Civilizations Exhibition. Akkurat nå har de en spesialutstilling om gamle sivilisasjoner. Det høres fascinerende ut. Jeg elsker å lære om historie. Ja, det gir en slik innsikt i hvordan samfunn utviklet seg. Jeg er enig. Hver sivilisasjon har sine egne unike bidrag. Jeg er spesielt interessert i gjenstandene de har utstilt. Jeg også. De forteller så rike historier om fortiden. La oss planlegge å besøke utstillingen denne helgen. Flott idé. Jeg kan ikke vente med å utforske, oppdage mer. Det blir en spennende opplevelse å se historien bli levende. Leksjon 36. Spisealternativer. Ja, det er mange alternativer for å ta en matbit eller shoppe i dette området. Det er flott å høre. Det er alltid hyggelig å ha en rekke valg når du er ute og reiser. Absolutt. Enten du er i humør for en rask matbit eller et sittende måltid, er det noe for enhver smak. Ja, å utforske lokale spisesteder kan være et av høydepunktene på enhver utflukt. Nøyaktig. Det er en fantastisk måte å oppleve kulturen og smakene i området. I tillegg gjør shopping i nærheten det praktisk å nyte et måltid før eller etter surfing. Ja, og det skaper en herlig dag ute, som kombinerer deilig mat og detaljterapi. Til syvende og sist vil det ha ulike alternativer øke den generelle gleden av opplevelsen. Definitivt. Jeg gleder meg til å oppdage noen nye favoritter i området.